Nei, vi må bli ferdig med demokrati. Altså, alle skal ikke alltid bli hørt. Det blir bare rot. Vet du, altså, Rom ble jo ikke bygget på en dag, men jeg skal love dere, det hadde tatt vesentlig lengre tid med en samarbeidsregjering. Pyramidene, vi er glad for det i dag. Jeg skal love deg, det opplegget der, det hadde ikke blitt noe av hvis det skulle legges ut på høring. Alle må ikke alltid ta hensyn til. Hadde vi bygget Eiffeltårn i dag, jeg er sikker på vi hadde bygget et flerbrukstårn. Med sannsynligvis seniorboliger på toppen. Og kirke slash moské i midten, og en glutenfri kommunal møteplass for alenefedre i bånd. Gokke. Bergensbanen, når Bergensbanen i dette landet ble bygget for 100 år siden, så kostet den 6 statsbudsjett. Det der hadde aldri blitt noe i dag. Skulle vi bygget Bergensbanen i dag, så hadde vi hatt tog fra Oslo til Hønefoss. Buss for tog. Fra Hønefoss til Finse. Og så truger for buss. Fra Finse til Bergen. Hvorfor aksepterer vi buss for tog, folkens? Hvorfor går vi med på det der? Vi går jo ikke med på en sånn ting i noe annet sted i livet. Det er jo ikke sånn at du sitter på en restaurant og sier du, Keller, jeg skal gjerne hatt en biff. Ja, det er klart det, men i dag så har vi fisk for biff. Eller du, jeg skal gjerne hørt den siste skiva til Bjørn Eidsvåg. Ja, selvfølgelig, men i dag så har vi Staceman og Las for Bjørn Eidsvåg. Du må jo ikke godta dette, folkens. Det er kanskje det som er problemet. I demokratiet er det jo til syvende og sist folk som bestemmer. Og ærlig talt, folk som gruppe, der er det mye feil og mangler. Altså, det finnes jo selvfølgelig mange enkeltindivider som var bra. Altså, Thomas Edison hadde helt klart noe for seg. Pythagoras, absolutt. Hans Olav Lahlum, kvikkkar. Men som gruppe, mye feil og mangler. Og det har gått så langt nå at vi i Oslo har sett oss nødt til å sette opp bruksanvisning for bruk av hundepose i parker. Det betyr at det har stått en fyr ute i parken med hundepose i den ene hånden, plukket opp bæsjen med den andre. Putta bæsjen i posen og bare, men faen, jeg blir jo for masse bæsj på hendene. Dette går jo ikke. Vil dere virkelig at det er sånne folk som skal være med og bestemme hva vi skal gjøre for noe med oljeformuen vår? Og det verste er at hvis han fyren hadde vært fra Finnmark, så hadde meningen hans betydd dobbelt så mye som vår andres. Utjevningsmandat heter det og er en ræva idé. Demokratiet mener altså at hvis du er født på vidda, brukt hele livet ditt på å mekke skuter og fange regn, så skal meningen din tillegges dobbelt så mye verdi. Er det egentlig så lurt? Bør vi gi mer makt til Mikkel Gaup og Martin Skanke? Og skal det sies at hele denne utjevningsmandatgreia er jo bare symbolpolitikk. Den ene gangen hvor de faktisk krøyp ut av lavvoen sin og mente noe, så ga vi jo flatt faen og bygget en demning i hele hagen dens. Og etter det har vi ikke hørt så mye som et lite pip. Ikke et lite e-låle-låle har kommet derfra siden den gang. Jo, men for å få lov å stemme, så burde man hatt en eller annen form for sånn demokratisk eksamen som man må avleve. Vi kunne hatt liksom sånn Kåre Willoch og Gudmund Hernes som sensorer. Og så, ja, du tenkte, hvem var han Gudmund Hernes igjen? Og det er helt greit, alle trenger litt intellektuell påfyll. Vi burde hatt rett og slett en form for en stemmelapp. Det er akkurat som når vi har med førekortet, at hvis du oppfører deg uansvarlig i trafikken, så kan du på en måte miste den. Så kan du også miste stemmelappen. Vi trenger et prikksystem. Og jeg mener på generelt grunnlag, har du flere enn 2 katter, 1 prikk. Tror jeg er grei å ha med. Hvis du er med i luksusfellen på TV3, fordi du har brukt 250 000 på russebuss, 2 prikker. Hvis du tar med deg en hockeybag hjem fra Bolivia uten å sjekke innholdet, da tar vi den på livstid.